Husker du noe fra Hviterussland om det å være barn i Minsk? Og hvis vi går tilbake i tid, men ikke nå. Nei, men husker du noe fra det? Nei, som sagt, for 5 år siden så husker jeg det. Nå har det skjedd så mye at jeg ikke husker så alt. Heldigvis så har jeg veldig flinke bestemødre som forteller meg hvis jeg skulle glemme noe morsomt. Jeg husker da jeg var sånn 8-9, så tenkte jeg hele tiden at det bare var en drøm, at jeg var i Norge. For det første var det jo litt bedre, da. Litt morsommere enn i Russland, men det er Hviterussland, men det var jo mye mer frihet, da. Det var bedre luft. Ja. Nei, fordi jeg hadde det jo kjempebra i Hviterussland. Jeg trodde det skulle være sånn, ikke sant? At vi bare bodde på noen kvadratmeter og sånn. Så plutselig så hadde jeg en svær plass å sykle på. Så det husker du, at du hadde følelsen av at det ble større og friere? Ja. Det var veldig mye pushing da, fra foreldre sin side. Og det er jo sånn man gjør det borte i Russland. Ja. Så det var jo veldig overgang for mamma og pappa å komme hit og skjønne at der, her skal man liksom leke. Når jeg fant ut at ikke alle andre barna øvde 3 timer hver dag, da ble jeg litt snurt. Da var det masse gråting, og det, men da var foreldrene mine smarte og begynte å snakke om sånn Lego-ting jeg skulle få. Sånn. De visste at de hadde det kortet, men de sparte det veldig lenge. Du har jo gått på bare du i mange år. Hvor mye har det hatt å si for din karriere? Masse. Det var min klassiske ballast, da. Men samtidig, der var det plutselig ikke så strengt som hjemme. Der var det lov. På hvilken måte? Nei, ja, der kunne man i hvert fall, fordi her, jeg forbandt øving med å ikke snakke med noen, ikke bare øve. Mens der øvde man i 20 minutter, og så koste man seg med en sandwich, og så øvde man litt til. Og etter hvert, da jeg var 14 og 15, så skjønte jeg, oi, det er mange som øver mye mer med meg, og hvordan skal dette her gå? Jeg fikk høre masse historier om hvor mange timer de andre øvde. Så fikk jeg nesten litt dårlig samvittighet, og bare begynte å øve bare for å ikke bli mobba for at jeg får ting til så lett. Ble man mobba for det? Ja, det var så teit, fordi på ungdomsskolen ble jeg mobba fordi jeg øvde så mye. Og på Barat Ue, noen timer etterpå, ble jeg mobba fordi jeg øvde for lite. Så det er galt. Alle mobba meg. Og på barneskolen så mobbeofferne, de fant jo det av seg selv i korpsmusikken, ikke sant? For alle spilte jo fløyte eller saksofon eller et eller annet. Mens jeg spilte fløyte, jeg passet ikke inn i korps. Så jeg ble jo mobba av de også. Men til slutt så, men heldigvis så var jeg ikke så smart på den tiden, så jeg skjønte ikke at jeg ble mobba. Jeg hadde mine 2 venner. Det var nok, og jeg følte meg som kongen på haugen. It's a little bit funny. Hva var det som var driving for å bli idol? Du var jo skolert, fjolene ditt. Jeg vet ikke. Det er noen som er født med litt mer eksponeringsbehov. Alle var veldig negative. Alle. Også til og med vennene våre var ikke noe, var veldig overrasket. Og veldig sånn, oi, og hva skal han gjøre der? Det er ikke de som kom med den verste reaksjonen. Det var jo lærere og sånn. Det er det jeg husker. Ja, hva sa de da? Nei, at jeg måtte holde meg for god til det. Og de visste jo ikke hva idol var i gang, ikke sant? De sa, så spennende, hva skal du spille? Skal du spille Bach? Skal du spille Beethoven? Men nei, jeg må synge. Bare, hva? Skal du synge? Mange lurer jo på det her med tematikk i tekstene dine. Du skriver mye om kjærlighet og jenter. Og til og med når du skal skrive en julesang, så er det liksom, ja, du synger om jul aller i begynnelsen, men så går det rett over i en kjærlighetssang. Ja, men det er fremdeles i juletider. Ja, så alt handler om kjærlighet. Ja, det er alt du trenger. Det er det en som har sagt. Ja? Ja.
Det er, ja, hvorfor skal jeg begynne å forsvare det? Det er en kjærlig kar. I 2003 så meldte jeg meg på Kjempesjansen. Og da fikk jeg nei. Fordi da skulle jeg vise alt. Ikke sant? Det var nesten så jeg kunne, det var nesten så jeg kom inn med stortrom og stå på hendene. Først så spilte jeg noe, ikke sant? Og så kastet jeg meg på mikrofonen og spilte jeg piano. Folk ble imponert, men de ble liksom ikke helt rørt. Vi visste kanskje at det kom en serie senere, så vi sa, nei takk Alexander, fortsett, syng, spill og komponer. Som du er god til, så kommer vi tilbake til deg. Det visste seg heldigvis å være en innertier. Så flaks har vi vel aldri hatt. Men i 2006 så var han helt suveren, helt klart rett inn på øverste tablå i Kjempesjansen. Og vi så hvordan det gikk. Han tjente masse penger på det, skapte uavhengighet i forhold til andre for å utvikle seg videre. Det tror jeg kommer godt med i det virvaret som oppstår rundt en slik begavelse i dag. Var du overrasket over at det gikk veien når du hadde hatt så mye motgang? Ja. At folk stemte på det? Ja, fordi jeg følte at det kanskje var skjebnen, at jeg bare skulle prøve. Og i løpet av de årene så ble jeg egentlig litt sånn, jeg sa at det kuleste var ikke å få til det man ville, det kuleste var å aldri gi opp. Så det var nesten så jeg ikke visste hva jeg skulle gjøre etter Kjempesjansen. Fordi da var det ikke mer, da var jeg plutselig ikke underdog. Hva er gevinsten av å være med i Kjempesjansen? Det var masse forskjellige forespørsler. Etter hvert måtte jeg jo si nei til mange av de førspørsmålene, fordi det krasjet med Spørremann på taket, som jeg ble boket til. Og lenge før jeg vant, faktisk, så kom Svein Sturla fra Oslo 9 og ringte meg, og dette ville han ha med. Og da ble jeg kjent med den historien som har betydd masse for meg. Og jeg skjønner hvorfor folk drar tilbake til teatret, uansett hvor store filmstjerner de er. Selv om teatret betaler nesten ingenting. Men til gjengjeld så er det samhold. Det er det som er greia med teater, at man blir rett og slett veldig, veldig sammensveisa gjeng. Årets debutant er Alexander Rybak. Tingen var at etter Spellemann på taket så fikk du da Hedda-prisen. Ja. Som er den jæveste utmerkelsen en skuespiller kan få. Mm. Det er fremdeles det er en sånn ting jeg hele tiden prøver å forsvare inn i hodet mitt. Hvorfor det? Jeg er jo ikke noen skuespiller. Jeg hadde jo ikke en eneste replikk. Velkommen til finalen i Melodi Grand Prix. Det var enormt. Det var noe helt vanvittig. Det var noe helt ubeskrivelig. Og den stemningen, jeg tror ikke at vi noen ganger opplever noe så sterkt. Det som jeg er veldig opptatt med nå, og jeg kommer til å være opptatt med i mange måter fremover, er at jeg kommer til å tenke at det er ikke sånn det skal være resten av livet. Jeg allerede nå prøver å tenke på at jeg prøver å se for meg selv hvordan jeg er som 70-åring. Og allerede nå lever jeg meg inn i det, og tenker tilbake på hvor kult det var i Spektrum. Unnskyld, kan vi gå på hendene? Ja, da! Hvordan ladet du opp nå da, før Moskva? Hva er ritualene, liksom? Jeg har ikke noe sånn klart ritual, for jeg har aldri skjedd før. Men det som i hvert fall funker for meg nå, er å være takknemlig, da. Og vise takknemlighet overfor folk. Skrive Grand Prix-kort til så mange som jeg klarer. Svare på brev. Men først og fremst da, ha sosial omgang med de som faktisk førte meg hit. Og de på skolen, først og fremst. Og vennene mine som hele tiden backa meg opp.